Hei, velkommen til webinar om de oppdaterte brukertypene i ArcGIS. I dag skal vi gi dere litt mer informasjon om hva som skjer med de brukertypene som blir oppdatert, og ta et dypt dykk i hva dette kan bety for dere. Med oss i dag har vi Jon Petter, som jobber som kundeansvarlig i Geodata. Selv heter jeg Torgrim, og leder avdelingen for kundeopplevelse. Agendaen i dag er at Jon Petter starter og bruker noen minutter på å forklare oss hva de oppdaterte brukertypene faktisk er, og hva det kan bety for deg som ny eller eksisterende bruker av ArcGIS. Videre så går vi litt mer inn i dybden på bakgrunnen for hvorfor dette skjer. Så ser jeg litt på ArcGIS Pro og ArcGIS Desktop i mer detalj. Vi kommer også til å gå gjennom hva som gjelder for spesialavtaler, sånn som Enterprise-avtaler. Og avslutningsvis så tar vi de spørsmålene som har kommet inn når dere meldte dere på dette webinaret. Har dere andre spørsmål mens dere ser på dette, så oppfordrer vi dere til å legge den ned i chatten, så skal vi sørge for at vi besvarer det på en god måte i ettertid. Men Jon Petter, før vi går inn i disse endringene, burde vi ikke egentlig forstå litt først, hva er en brukertype? Jo, det skal vi. Så først av alt, hva er en brukertype, og hvorfor bruker vi dem? Brukertyper gir oss en enkel og trygg måte å aksessere ArcGIS funksjonalitet fra hvor som helst og på hvilken som helst enhet gjennom tre hovedkomponenter. Først identitet, som er din sikre måte å logge inn med et unikt brukernavn og passord. Det neste er funksjonalitet. Brukertyper tilbyr rollebasert tilgang til funksjonalitet som brukeren trenger til å gjennomføre sine arbeidsoppgaver. Og til slutt, nødvendige apper, tilleggsmoduler og innhold som tilsammen med identitet og funksjonalitet gir brukeren en sømløs tilgang til hele ArcGIS-systemet for alle behov i organisasjonen. Så hvorfor endres brukertypene? Helt overordnet, ArcGIS beveger seg fra å være en serie av produkter til å være en komplett system. Dette er en evolusjon som har pågått en stund, men nye brukertyper vil støtte dette i enda større grad. Brukertyper tilbyr tilgang til ulike ArcGIS-produkter, ulikt innhold, ulik funksjonalitet, via desktop, mobil eller webapplikasjoner. Brukertypene gir igjen muligheter for både GIS-eksperter og brukere å enkelt og sømløst utnytte ArcGIS som et komplett plattform, samtidig som de legger til rette for å differensiere på behov. Brukertypene er utviklet til å gjøre det enklere å få tilgang til riktig behov i hele plattformen. Så Esri, de ekspanderer rett og slett tilgangen til ArcGIS. Oppdaterte brukertyper gir fire viktige fordeler. Den første er en mer strømlinjeformet lisensadministrasjon. Administratorer kan administrere lisenser og tildele brukertyper fra ett sted på hver enkelt persons behov. Brukere vil etter å ha blitt lagt til umiddelbart få tilgang til verktøyene de trenger. Videre gir Esri utvidet funksjonalitet på brukernivå, og brukertypene gir en enkel måte å administrere privilegier og tilgang til å arbeide med forskjellige ArcGIS-produkter og innhold, avhengig av brukerens rolle og behov. De nye brukertypene skal forenkle tilgangen til funksjoner i ArcGIS. Hittil så har forskjellige funksjoner vært tilgjengelige gjennom flere produkter, lisenser, apper og utvidelser. Denne oppdateringen av brukertyper vil gi muligheter på tvers av produktene. Brukertyper vil også støtte en skalerbar vekst. Det å legge til nye brukere blir enklere, enten du bygger en større GIS-avdeling, støtter et voksende feltteam, eller vil dele kart og apper med ledere, så kan du legge til flere av de tilpassede brukertypene til din ArcGIS-organisasjon. Esri har inntil nå hatt 7 ulike brukertyper, i kombinasjon med tilleggsmoduler for å styre tilgang til funksjonalitet og applikasjoner. Det er GIS Professional Advanced, Standard, Basic, i tillegg til Creator, Mobile Worker, Editor og Viewer. Fra og med juni-releasen av ArcGIS Online, så blir ArcGIS-lisensmodellen oppdatert og går over til 6 rollebaserte brukertyper. Denne modellen utvider funksjonalitet for hvert nivå og skal forenkle administrasjonen. Det vil i sum gjøre det lettere å håndtere vekst etter hvert som din organisasjon fortsetter å utvikle seg. I tillegg vil modellen forenkle tilgang til funksjonalitet som i dag har krevet tilgang til ulike brukertyper, tilleggsmoduler og spesielle applikasjoner. Og da har det tidligere også vært krav til egen lisensiering og priser. Essensen i endringen er at antallet brukertyper går fra 7 til 6, en endring i navngivning, og også hva hvert nivå inneholder. Så la oss se på endringene i noe mer detalj.
Viewer, den får bli lik. Det neste vi ser at Contributor erstatter editor og inkluderer alt fra tidligere editor og viewer. Mobile Worker inkluderer alt fra Contributor og vil nå inneholde også location sharing til forskjell fra tidligere Mobile Worker. Tidligere Creator og Gist Professional, de slås sammen og blir til en ny Creator-brukertype som vil inkludere også tilgang til ArcGIS Pro Basic. Dette gir brukeren tilgang til å jobbe med kartdata både på desktop og på webvisning, og støtter dermed Esri sin plattformtankegang, der en bruker skal ha samme rettigheter på tvers av systemet. Videre så vil professional-brukertypen erstatte professional-standard, og vil nå inneholde alt du trenger i ArcGIS Pro-standard, i tillegg til all funksjonalitet som finnes i Creator. Professional inneholder også den nye Advanced Editing User Type Extension, spesielt for ArcGIS Enterprise. Professional Plus erstatter Professional Advanced og inneholder alt du finner i den oppdaterte Professional-brukertypen i tillegg til ArcGIS Pro Advanced og de mest vanlige tilleggsmodulene. Den inneholder også tilgang til City Engine for både ArcGIS Online og Enterprise for å levere de mest avanserte analyse- og modelleringsfunksjonalitetene. Så bygger brukertypene på hverandre, både i funksjonalitet og kapabilitet, som går opp for hvert nivå. Så for hvert nivå opp vil man få mer apper og økt funksjonalitet, og avhengig av funksjonalitet brukeren trenger, kan administrator tilrettelegge for rollebasert tilgang til ArcGIS, som forenkler det å holde oversikt over brukerens tilganger og behov. I tillegg gjør det mer oversiktlig å skalere bruken av ArcGIS etter hvert som organisasjonen sitt behov øker. Så en tidslinje. Ja, det er noen datoer å være klar over for å planlegge godt. Juni-oppdateringen i ArcGIS Online gir alle eksisterende brukere automatisk tilgang til nye brukertyper og ny funksjonalitet. Fra med dette vil priser også være gjeldende for nye anskaffelser. Nye brukere og oppdatert prising trer i kraft for fornyelser for eksisterende abonnementer fra 1. oktober i år. Og de oppdaterte brukertypene blir tilgjengelige i ArcGIS Enterprise ved oppgradering til versjon 11.4, som forventes å slippes i november i år, og også tilgjengelig for kjøp etter dette. Siden ArcGIS Pro lisenseres gjennom både ArcGIS Online og ArcGIS Enterprise, vil endringene gjelde fra respektive tidspunkt for oppdatering. Hvis du er en helt ny bruker til ArcGIS Online eller ArcGIS Enterprise, så vet dere nå at brukertyper gir en enkel tilgang til funksjonalitet, apper og innhold i ArcGIS. Ved kjøp av ArcGIS Online eller ArcGIS Enterprise, gjør du dette ved å kjøpe minst en av disse foundational brukertypene. I ArcGIS Online og ArcGIS Enterprise må du ha enten en Creator, en Professional eller Professional Plus user type for å kunne administrere kontoen. Dette gir deg tilgang til å starte produksjon av kart, data og apper. Du kan derfra legge til andre brukertyper for å samarbeide med bruk og tilrettelegging av kart, apper og innhold. Du kan videre legge til hvilken som helst av disse brukertypene etter behov. For mer utdypende informasjon rundt hvert enkelt brukertype anbefaler jeg å gå til våre websider. Dette er landingssiden vår og skal ha en oversiktlig fremstilling av brukertypene, og vi linker her også til informasjon hos Esri. Også verdt å merke seg funksjonalitetsmatrisen til de nye brukertypene for et ekstra dypdykk i muligheter og eventuelle begrensninger. Så frem til nå så har vi sett på hva de ulike oppdateringene er, når de skjer og hvorfor. Og nå lurer dere kanskje på hvordan oppdateringene vil skje i ArcGIS-systemet. Så la oss se litt nærmere på hvordan denne endringen vil se ut for eksisterende ArcGIS Online-brukere og de som lisensierer ArcGIS Pro gjennom ArcGIS Online. Som tidligere nevnt, blir juni-oppdateringen automatisk oppdatert med de nye brukertypene, nye navn og tilhørende ny funksjonalitet. Sluttbrukeren vil merke økt funksjonalitet. Et eksempel er at alle tidligere Creator-brukertyper nå også får tilgang til ArcGIS Pro Basic. For en fullstendig liste over brukertyper og hva de inkluderer, anbefaler vi deg å gjøre deg kjent med brukertypematrisen som ligger tilgjengelig på vår nettside. Så la oss også se hvordan dette slår ut i ArcGIS Enterprise, og hvordan ArcGIS Pro kan aksesseres gjennom ArcGIS Enterprise. 11.4-oppdateringen, som forventes å slippes i november i år, vil inkludere de nye oppdateringene til brukertyper og tilhørende funksjonalitet. Hvis du administrerer et ArcGIS Enterprise-miljø i dag, så bestemmer du jo selv når du ønsker å oppgradere til 11.4. Og denne prosessen vil som vanlig kreve at du laster ned oppdatert versjon fra MySri, og tilgang til brukertypene vil også kreve License Manager. Siden lisensendringen skjer tidligere i ArcGIS Online, vil Esri også fra med juni tilgjengeliggjøre likt antall ArcGIS Pro Basic som antallet Creator.
Disse kan da legges til ArcGIS Enterprise frem til en fremtidig oppgradering av ArcGIS Enterprise. Dette krever jo også, sånn som Enterprise, at ny lisensfil hentes ut fra MySQL. Men Torgrim, man kunne ta et dypdykk i hva som gjelder for ArcGIS Pro og ArcGIS Desktop. Det skal jeg gjøre. Vi trenger å ta en liten titt spesifikt på ArcGIS Desktop og ArcGIS Pro. Først skal vi se litt på ArcGIS Pro lisensieringsmetoder. Så Pro aksesserer du jo gjennom brukertyper som administreres da enten gjennom ArcGIS Online eller ArcGIS Enterprise. Dette er jo på en måte standard måten å kjøpe og implementere ArcGIS Pro på i dag, og er tilgjengelig på basic, standard og advanced nivå. Når ArcGIS Pro er en del av ArcGIS Desktop, kan man også lisensiere Pro med en enbruker eller standalone lisens, eller en flerbruker som kalles concurrent use lisens. Så standalone og concurrent use lisenser for ArcGIS Pro gjøres jo tilgjengelig ved å konvertere en brukertype til et autorisasjonsnummer som igjen blir brukt i License Manager for å få tilgang til Pro. Vi skal se litt mer på hvorfor dette spiller en rolle fremover om litt. Og for å aksessere Pro gjennom ArcGIS Enterprise så bruker du License Manager som Jon Petter snakket om for håndtering og administrasjon av lisenser. For lisensiering av ArcGIS Pro da, etter juni-oppdateringen av ArcGIS Online eller ArcGIS Enterprise versjon 11.4 i november, så vil Pro være tilgjengelig gjennom en brukertype på Creator, Professional eller Professional Plus nivå. Og igjen, Pro Basic blir nå en del av Creator brukertype. ArcGIS Pro vil fortsatt kunne lisensieres som en standalone enbruker, men merk at denne lisensen ikke inkluderer en Creator brukertype, og vil støtte bruksmønstre med én lisens til én maskin, og vil kunne være riktig for brukere som ønsker tilgang til ArcGIS Pro, men som ikke har mulighet til å koble seg på bedriftens webgis. Vi har sett på ArcGIS Online og ArcGIS Enterprise og hvordan dette brukes opp hos Pro, men vi trenger også bruke litt tid på å snakke om ArcGIS Desktop og ArcGIS Desktop vedlikehold. Og før vi går inn veldig på det, så trenger vi en liten recap på hva ArcGIS Desktop faktisk er, og hvordan det er lisensiert i dag. ArcGIS Desktop inneholder to applikasjoner som blir brukt til produksjon, vedlikehold, visualisering av kart og kartdata. ArcMap, den originale kartapplikasjonen som ble lansert i 1999. Og så inneholder den entitlement, eller tilgang for å kunne lisensiere ArcGIS Pro. I tillegg så får du med en ArcGIS Desktop en creator brukertype for å kunne lisensiere ArcGIS Pro gjennom enten ArcGIS Online eller ArcGIS Enterprise. Så la oss raskt se på hvordan disse lisensieres i dag. ArcMap kan du lisensiere enten som en enbruker, single-use standalone-versjon, knyttet til én maskin, eller som en flerbruker, concurrent-use, hvor flere maskiner har mulighet til å aksessere en lisensmanager. For ArcGIS Desktop-kunder så kan ArcGIS Pro lisensieres gjennom en brukertype, eller ved å konvertere en brukertype til enten en standalone- eller concurrent-use-lisens. Og igjen, brukertype-lisensiering, det er standard måten å lisensiere Pro på, enten gjennom ArcGIS Online eller ArcGIS Enterprise. Så jeg har lyst til å bare si at for fremtidig planlegging så anbefaler vi dere nå å gå gjennom de lisensene dere har i dag, for å se om dere har konvertert noen av disse til ArcGIS Pro, gjennom single-use eller concurrent-use. Det vil gjøre det lettere for dere å kartlegge bruksmønstret deres, og hvordan dette vil treffe fremtidige behov. Så hva skjer fremover med ArcGIS Desktop-lisensiering og vedlikehold? For flere av våre kunder som har brukt ArcGIS Desktop i en årrekke, kan det være fornuftig nå å sette seg litt inn i hva som skjer av endringer. Så de av dere da, som har disse permanente, kalt Perpetual ArcGIS Desktop-lisenser, det vil si at dere har kjøpt lisensen og betaler vedlikehold i dag, så vil konvertering av ArcGIS Pro-brukertyper til enten single-use eller concurrent-use fortsatt være tilgjengelig for eksisterende ArcGIS Desktop-lisenskunder. Så gitt at lisensen er permanent, så vil dere ha tilgang til ArcMap-lisenser og konvertering til ArcGIS Pro også i fremtiden. Men ArcGIS Desktop med kombinasjonen ArcMap og ArcGIS Pro, det er ikke lenger tilgjengelig for kjøp. Derfor er det ikke lenger en opsjon heller å kjøpe flere ArcGIS Pro brukertyper for å konvertere disse til enten single eller concurrent use. Så de som har eksisterende ArcGIS Desktop-lisenser i dag vil fortsatt ha tilgang til ArcMap og ArcGIS Pro til evig tid. Men det er viktig å være klar over at oppdateringer som nye versjoner og bugfixer samt teknisk support, det slutter 1. mars 2026. Men alle ArcGIS Desktop-kunder som har aktivt vedlikehold i dag vil fortsatt kunne fornye vedlikeholdet sitt
som i dag, med tilgang til user types og konverteringsmuligheter, frem til den datoen, 1. mars 2026. Det vil gi dere tid. Det vil gi dere tid til å kjøre ArcMap og ArcGIS Pro side om side, og kunne for å migrere arbeidsflyter og annen tilrettelegging, og godt med tid for å finne den kombinasjonen som er riktig for dere, lisenser for dagens bruk og behovet fremover. Her kan vi på G-Data hjelpe dere. Vi har e-læringskurs, vi har rådgivning og andre kurs. Ok, så nå som ArcGIS Desktop ikke lenger er tilgjengelig, vil fremtidig tilgang til ArcGIS Pro først og fremst håndteres gjennom brukertyper, og lisensieres da gjennom ArcGIS Online eller ArcGIS Enterprise. Det vil fortsatt være mulig å lisensiere ArcGIS Pro som en standalone enbrukerlisens, og selv om denne lisensen ikke inkluderer en brukertype, så er det et godt alternativ for alle som ønsker å lisensiere Pro på en maskin uten å måtte koble seg på organisasjonens WebGIS. Så vi har snakket en del om en del lisensieringssammensetninger i dag, så jeg tenkte det kunne være lurt å ta for seg et par scenarier for å gi noen eksempler. Og så er dette et godt tidspunkt for å si at alle organisasjoner er forskjellige. Dere har forskjellige behov utenfor hvilken bransje dere har, og dere har kanskje ulike typer avtaler. Så disse eksemplene er ikke nødvendigvis noe som vil treffe ditt behov spesifikt. I vårt første eksempel så har vi en organisasjon med en ArcGIS Desktop enbruker, single use, på basic-nivå. I tillegg så har de en ArcGIS Online Mobile Worker og en Creator brukertype som var en del av ArcGIS Desktop-kjøpet, det som kalles en entitlement. Fremover så kan denne organisasjonen velge å migrere den eksisterende ArcGIS Desktop enbrukerlisensen til en Creator brukertype, som nå da inkluderer ArcGIS Pro Basic. Siden de allerede har en Creator brukertype, så vil denne automatisk bli oppdatert til en ny Creator, igjen med en ArcGIS Pro Basic. Mobile Worker vil forbli den brukertypen den er. I vårt andre eksempel så har organisasjonen en kombinasjon av ArcGIS Desktop Basic enbruker, en ArcGIS Advanced flerbruker, Concurrent Use, samt en Creator som de fikk med som en del av dette kjøpet på ArcGIS Desktop. Fremover så kan denne organisasjonen velge å gå over til Creator, som vil gi dere en brukertype som inkluderer ArcGIS Pro Basic. Deretter kan de velge å gå over på en Professional Plus brukertype som vil matche ArcGIS Desktop Advanced, den de hadde fra før. Også nå vil inkludere de aller fleste tilleggsmodulene, eller extensions som man kaller det, i tillegg til andre funksjoner, som for eksempel City Engine. Så det vil eksistere mange ulike situasjoner som vil kunne ha sine egne løp avhengig av organisasjonens behov og roller. Så igjen, ta kontakt med kundeansvarlig i G-Data for å gå i detalj på hvordan en overgang vil kunne matche dine behov. Vi tar en liten titt på spesialavtaler også. For dere med avtaler som ArcGIS for Education, ArcGIS for Personal Use eller Non-Profit-programmer, så vil de nye oppdaterte brukertypene bli levert egentlig uten noen endringer i avtalen. For dere med Enterprise-avtaler, så vil dere se de oppdaterte brukertypene på ArcGIS Online i oppdateringen i juni, og eller ved oppgraderingen til ArcGIS Enterprise i 11.4, som er nå forespeilet i november. Og for alle med eksisterende avtale, så vil det ikke bli noen endringer til denne før den skal reforhandles. Nå har vi dekket mye, føler jeg, på kort tid, så jeg tenker det kan være greit å oppsummere litt og fremheve de viktigste tingene. De forbedrede funksjonene for brukertypene, de blir oppdatert i juni-releasen i ArcGIS Online. Disse vil bli en del av ArcGIS Enterprise, påfølgende oppdatering til 11.4, som er forespeilet i november, som sagt. Brukertypene vi kjenner, de endres noe. Det er ment å gi dere bedre kontroll over apper og funksjonalitet som du trenger for å lykkes med geografiske data. ArcGIS Pro administreres enten via ArcGIS Enterprise eller ArcGIS Online, og for Enterprise vil du fortsatt bruke lisensmanageren for å håndtere de lisensene. Så fremover så vil lisensieringsmulighetene være ArcGIS Pro Standalone, enbruker, eller gjennom brukertyper i ArcGIS Online eller ArcGIS Enterprise. Og for eksisterende desktop, ArcGIS Desktop-kunder, så vil du fortsatt kunne bruke Concurrent Use. Og det vil ikke bli noen endringer for ArcGIS Desktop-lisenser eller vedlikeholdet før 1. mars 2026. Ok, så for mer informasjon om disse endringene så anbefaler vi deg å bli kjent med websiden vi opprettet for dette, som Jon Petter også var inne på. Linken vil dere finne i beskrivelsen av webinaret, og her vil dere finne informasjon om hva som endres og hvorfor. I tillegg til linker til disse funksjonalitetsmatrisene
og i mer detalj på hver enkelt brukertype. Så vil vi igjen oppfordre dere til å ta kontakt med din kundeansvarlige geota for spesifikke spørsmål du måtte ha vedrørende ditt kundeforhold. Vi håper denne gjennomgangen har vært informativ, og at den har svart på en del av de spørsmålene dere satt med. Vi har også fått inn noen spørsmål i forkant av webinaret som har blitt sendt inn, så vi kan jo ta en gjennomgang av de nå. Ja. Elefanten i rommet, prisendringer, kommer det et spørsmål på. Vil prisene bli endret som resultat av disse lisensendringene? Ja, det har vært flere spørsmål rundt det, og det er jo helt naturlig. Ja, prisene vil bli justert for noen brukertyper, og det har jo med endringer i sammensetningen av funksjonalitet å gjøre. Vi har vært inne på alle av de, men Creator nå inkluderer Arcus Pro Basic. Professional Plus for eksempel vil jo nå inneholde de aller fleste extensionene. Så ja, det vil bli nye priser på brukertypene. Men hvordan dette vil slå ut for hver enkelt kunde, det vil jo variere basert på hvilke eksisterende avtaler man har. Og nye priser vil bli gjeldende fra juni-releasen til Arcus Online. Foreløpig er den 26. juni. Og for eksisterende avtaler så vil nye priser tre i kraft fra og med 1. oktober i år. Og for dere med Enterprise-avtaler så vil det ikke bli noen endring på avtalen før den skal reforhandles. Igjen, har dere spesifikke spørsmål rundt prisene og hva det vil bety for dere, så ta kontakt med kundeansvarlig. Så har det kommet inn et spørsmål til rundt concurrent use, altså flerbrukerlisens. Denne forsvinner. Hvilke valg har vi da? Ja, og det har også vært et spørsmål som vi har fått fra fler, og det skjønner vi jo. Flerbrukerlisenser vil ikke bli endret før Arcus Desktop går over det som kalles retired status i 1. mars 2026. På det tidspunktet så vil det jo ikke være lenger mulig å lisensiere med i dag kjenner som concurrent eller flerbrukerlisens. At dette forsvinner betyr jo at brukerne som aksesserer Arcus i dag må over på enten en brukertype eller en enbrukerlisens. Da. Alt ettersom hva det behovet er. For de av dere som har mange Arcus-brukere som lisensieres med flerbrukerlisenser i dag, så vil det være naturlig nå å begynne å kartlegge litt hvilke brukertypenivåer dere vil trenge fremover. Og hva som blir riktig da, med tanke på endringen som nå blir innført. Så får vi bare oppfordre igjen og ta kontakt med kundeansvarlig for å finne ut hvordan det vil kunne se ut, og ta også en titt på de funksjonalitetsmatrisene som nå har blitt gjort tilgjengelig. Så har det kommet inn et spørsmål om brukertyper per miljø. Kan en bruker logge inn på både Arcus Online og på Arcus Enterprise med samme registrerte bruker? Ja, så hvis man tenker at det kan bety med samme AD-bruker for eksempel, så kan du det. Men merk at du kommer til å trenge en brukertype per miljø, så hvis en ansatt skal ha tilgang til både Arcus Online-miljø og et Arcus Enterprise-miljø, så kan du godt logge på med samme AD-brukeren i begge de miljøene, men du vil trenge en brukertype i hvert av de miljøene. Så er det neste spørsmål. Det er et spørsmål som er spesifikt til Arcus Enterprise. Vil de nye brukertypene påvirke oss med Enterprise-miljø som ikke har Arcus Online i det hele tatt? Ja, svaret på det er ja, men det vil jo først gjelde fra man har oppgradert til versjon 11.4. Det er først da man vil se de endringene i brukertype, og den versjonen er forespeilet i å bli sluppet i november i år. Ja. Ok, så det var de spørsmålene vi hadde fått inn. Håper dere også har stilt en del spørsmål i chatten som vi skal besvare opp på websidene våre. Så med det så tenker vi at vi er ved veis ende. Håper det har gitt klarhet i de endringene som SRI gjør nå med lisensiering og brukertyper. Vi vil som sagt fortsette å opprettholde spørsmål og svar på websidene våre, så følg gjerne med der fremover også. Og igjen, ta kontakt med oss hvis det er noe du lurer på. Så med det så sier vi takk for oppmerksomheten.